Hvordan tror dere det kommer til å bli i dag, da? Tror du det kommer til å bli kaldt og gøy? Ja. Jeg tror det kommer til å bli heftig, og at vi kommer til å lære å redde liv. Velkommen til RS Trygg i vann. I dette kurset skal du lære om bading, båt og om å ferdes ved og rundt vatten. I tillegg skal du få lov til å oppleve det i praksis når du kommer på besøk til oss. Jeg gleder meg mest til å bade. Jeg gleder meg mest til å hoppe ut i vannet og bade også. Vi skal ut i vattnet alle sammen. Du skal lære deg å passe på deg selv og passe på andre. Og vite hva som er trygt når du er i nærheten av vatten. Noen kommer til å synes at det er kjempeartig, og noen synes kanskje at det er litt skummelt og uvant. Men vi skal gå forsiktig og ivareta alle sammen. Før vi går i vattnet, så skal alle ha på seg våtdrakt, sko, hansker og flytevest. Først så skal vi kjenne på vattnet. Og så går vi sakte uti. Og da er det kanskje noen som synes det er veldig kaldt, og kanskje får noen kuldesjokk. Det er ikke noe farlig, og det går fort over. Vannet kommer til å komme inn i våtdrakten, og da vil kroppen varme opp det vannet, så det blir varmere etter hvert. Det er bare å glede seg, for det er veldig artig å være i vannet med våtdrakt, selv om det er kaldt. Etter hvert skal vi lære oss å flyte og ligge i stjerne, og pust rolig, så skal dere legge dere i en lenke og svømme sammen på ryggen. Vi skal lære å komme oss opp på brygga og hjelpe andre opp på brygga. I tillegg så skal vi øve på å komme oss opp i båt og hjelpe andre opp i båt. Livbøya finnes på mange plasser, spesielt på brygga og badeplasser. Den skal vi øve oss å kaste, og det er viktig at vi kjenner til hvordan den brukes. Husk at på det kurset her så er du aldri alene. Du er alltid sammen med vennene dine og en instruktør i vannet. Vi skal leke oss og ha det artig i vannet, og vi gleder oss til å møte deg. Det er veldig gøy. Dere må glede dere, det er kjempegøy. Ja, det kan bli litt kaldt. Ja.